spesielt lager jeg feller for meg selv. Politiet har ikke tid til det. Jo, hvis at de har ikke sagt det gjenganger og alt, de sitter og står og drikker. Og... Byens løste fugler. Nei, men det, du vet aldri. Ja, det er sant. Det er litt forhåndsregler. Du vil klese lappen, vet du, for din. Helve, hvem er de? Hvordan sier det? Og her Espen. Sant, med armbann og ikke. Han så flott, at. Alt viking. Ja, vent litt. Den beltespinneren. Få se pikken. Den beltespinneren. Hvor slett du vært bulldoggen på pikken? Ja. Få med beltespinneren. Ja. Åh, folk er røde kjøper. Og så får de besøke oss hver uke. Kjøp. Ja, hver uke. Kjøp. Kjøp. Ja, du får se ligge med. Ikke med alt det du ikke har. Brille, armbånd. Du har i hvert fall brillene enda. Hva tror du bildet?